Hallo alle sammen, dette er BossGangs 006, og hvis du er ny til denne kanalen, så bare abonner til denne kanalen, for det skal komme flere videoer. Og det har vært lenge siden jeg har lagt en video, men det er jo bare engelske video. Så dere ser at jeg har vært opptatt. Virkelig opptatt. Dette lyden, det bruker ikke å være sånn lyd i Nexon, det bruker å være en annen musikk. Så dere kan fortelle meg hvordan det ble sånn, hvis dere vet hvordan det. Og så skal jeg laste ned flere 10-minutter-episoder i Nexon Night med engelsk og norsk. Så det blir en Nexon Night-maratoner. Som dere ser, jeg har vært veldig opptatt. Til og med det nyeste oppdateringen som inkluderer Axel, nye krefter, og til og med Rockland har blitt låst opp. Så det er fint. Jeg må se hva jeg har råd til. Jeg trenger bare 2 til for å oppgradere brystene igjen. Det er bare så kult å ha Axel med på laget, for det blir som å ha en titan med seg for meg da. Så hva? Det vi skal gjøre er å spille noen få kamper og se hva vi har råd til oppgradering. Dette kommer til å bli 10-15 minutter episode, eller i hvert fall garantert 10 minutter. Så vi rekker sikkert 3 kamper. Men jeg skal laste ned flere videoer, så det kommer til å gå bra. Og hvis dere vet hvorfor jeg har en annen lyd enn den vanlige Nexon Night, enn på det vanlige Nexon Night-spillet, så bare fortell meg hvordan det er. Og hvis dere ikke kan det, så kan jeg fortelle dere det i en annen video, men da blir det kanskje engelsk, eller så kan det bli norsk. Så jeg har vært ganske opptatt i det siste. Jeg har lastet ned dette spillet før. Og det ble slettet når jeg var i nivå 84. Så det vi skal gjøre i dag er å komme oss over som mulig innen 10 minutter. Og så skal jeg fortsette igjen med engelske episoden. Så håper dere har det gøy med å se på denne 10 minutters Nexon Night-videoen. Og sammen skal det skje med alle andre spillene, sånn som Shadowfight 2, Dragon City. Og jeg vil da fortelle dere at det er en trist dag for Monster Legends, for det er det jeg har slettet. Det er engelskmennene som kan norsk, det forstår dette. Så la oss begynne med å banke opp noen monstre. Åh, der går han jo med én hånd, så det er en fordel for meg til å holde det kameraet. Og jeg er da veldig OP i dette spillet. Jeg har et OP Clay, og faktisk så er Clay min favorittperson. Han Clay er faktisk min favorittperson i dette spillet. For han er jo blå, og symbolet hans er en fugl, og det er favorittdyret mitt. Så derfor liker han Clay. Men bestevennen min som heter Tage, han liker sikkert Aaron. Han har headset uten når han ikke har på hjelmen. Og så er han grønn, og grønn er jo yndlingsfargen til Tage. Altså, vet ikke om han bestevennen min Tage liker rev. Med mindre å si, så får vi bare fortsette å slåss. Se på tida mi. Jeg tror jeg bruker veldig mye tid, da. Axel. Buksaren. Det ville vært fint til en ny oppgradering. Men jeg tror det kommer til å bli en engelsk video. Jeg tror får jeg bare fortsette Nexon Night-maraton. Ok, dette ser ikke lovende ut i det hele tatt. Når det er så stor her.
Rockless. Og i Rockless har det kommet nye elektriske monstre. Og det er bare nye monstre, og til og med noen som ligner på en middelaldermonster. Nivå 52. Ja, jeg har vært ganske opptatt i det siste. Jeg skal prøve å komme på nivå 84, og det skal jeg også. Åja, oh, det kommer til å gå veldig kort tid hvis jeg ikke gjør noe fort. Ikke det? 12.000. Jeg trenger en tell for å kunne oppgradere den til nivå 5. Men ikke noe annet å gjøre, så må vi bare fortsette å kjempe til videoen er over. Men jeg er ikke den som tar lett kamper og middels vanskelige kamper. Ja, dere kommer til å gjette. Jeg tar vanskelige kamper med fullt og her og masse monstre. Og vanskelige kamper gir deg mest minnebrikker og gir deg sikkert større sjanser til å få sånne chips eller hva de ser i engelskmennene. Jeg vil gå i strid. Åh, jeg kommer tilbake etterpå. Noe har skjedd. Så... ja. Jeg har vært og spist litt, og nå er jeg tilbake. La oss se hva jeg kan gjøre her. Han er på, ellers kunne det ha gått tre. Team Strike! Det er den ekstra kreften, det er jo sykt overpowered. Helt UP, faktisk. Ups! Den mistet jeg iPad. Åh, nå kan det. Sånn. Åh, enda et ekstra del, sa jeg. Og enda en del av buksa hans. Nå frem der. Åh! Dette var faktisk veldig... dette var faktisk OP Nexo-kraft. Dere kan sikkert ikke se alt, fordi jeg spiller med fleste deler av holdene mi, så det blir vant. Hvem går av Axel Chips i dag? Åh, oh, nei, du kan ikke stikke meg her, din smettegris. Jeg
jeg lurer på om dere ser hva jeg gjør, for det kommer sikkert til å bli vanskelig. Og nå kommer det blei bråket. Det er jo det er den exokraften som heter Fortrex-alliansen, og den er jo mest bråket der. Og det var alt for i dag. Håper dere har koset det med den videoen, og vi ses neste gang i en annen Nexo Nights video, eller en annen video. Peace out, bye!